It's a moose, a very big moose, a very spicy moose. It's a horse with a guy on his back. I don't know who that guy is. Kommer nå enda en fyr på hest, da. Oi, nå skifter han farge. Det er sommer nå. Jeg savner sommeren, jeg. Og nå kommer et skilt. Valentine Emerald Ranch. Og en fyr på hest i bakgrunnen, ja. Så kommer det samme skilt igjen. Med litt effekter oppå. Veldig fint, veldig fint. Ekstremt fint det her. Så kommer det loading med tannhjul igjen. Og et nytt bilde med et eller annet dyr. Ja, jeg vet ikke hva slags dyr det er. Og så er det en fin elv, og så er det fjell, og så er det noen trær. Og loading 90%. Her, ja. Der har vi Arthur Morgan. Og med det sier jeg velkommen tilbake til en ny episode av Red Dead Redemption 2 Story-modus. Og ja, jeg tror jeg fiksa recording-problemet forhåpentligvis. Maybe, maybe. Så nå skal vi da gjøre noen missions, da, som er poenget med den serien her. Klare å komme oss gjennom hele fucking story-mode. Så da loker vi bort inn til den P-en her, da. Jeg vet ikke hvordan jeg skal gå inn i huset. Er det en dør her? Kanskje der nede? Ja. Det var det. The aftermath of Genesis. For what? 10, 12 people? When I was in the Navy. I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mr. Pearson. We were stranded at sea. 50 days. And you unfortunately survived. When we ran away from Blackwater, I wasn't able to get supplies in. But when government agents are hunting you down, sometimes shopping trips need to be cut short. We'll survive. We always have. And if needs be, we can eat you. You're a fattest. I sent Lenny and Bill hunting and they found nothing. Well, Lenny's more into book learning than hunting. Bill's a fool. Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they found enough of this. We'll go find something. Come on, Arthur. Ja da, skal vi gå og finne noe mat, vi nå? Kuleste missionet noensinne, da. Finne mat. Ja da, jeg kan drepe det. Hvem faen er Charles? Jeg kjenner ikke en annen Charles-film. Er det fordi jeg ikke har spilt førstespillet at jeg ikke vet hvem det er? Nei, det nå. Å, det er soppen! Pil og bue. Å nei. Du vet det går ille når jeg skal prøve å skyte med pil og bue. Å nei. Ja, soppen. Da drar vi igjen, da. Vi skal på tur igjen. Jeg og soppen. Jeg har virkelig lyst til å gjøre et togheis, ass. Det høres ut som noe veldig gøy greier. Jeg savner hatten min, jeg. Ja, vi skal ikke følge stien min, jeg. Men faen av hatten min ligger etter en sted av de der soppene som vi drepte i forrige episode. Det er ikke bra. Vi må finne hatten min. Hvis vi får litt tid, så får vi lete etter hatten min igjen.
Det er riktig. Ja, hva er det med den båten deres da? Oh. Cinematic kamera. Dramatisk going opp et fjell med noen trær og ganske mye snø. Nå kommer det til å skje noe. Jeg kåler. Det er ikke en vanlig jakttur dette her, vet du. Det er ikke det. Det kan umulig være det. Jeg lever hvis jeg kåla feil nå, altså. Faen. Ok, det var ikke noe. Glem det. Kom igjen, soppen. Vi skal skjørte bortover. Nei, vi skal hit, ja. Ok, Mr. Charles. Charles, we'll look down this way. Who won't move? Oh, the animals, of course. Ah, da fant vi hvordan vi... Ja, så går vi inn i tre. Ok, vi stopper. Der, ja. Kompliserte greier. Ok. Jeg ser jo ikke noe, da. Hvorfor må jeg drepe dyr? Det er ikke gøy. Jeg går ikke på naturbruk. Hvor er den, da? Ja, men Mr. Charles, det er jo ikke noe dyr her, da. Her er et fjell. Press L3 and L to navigate Eagle Eye. Ok. Denne veien tydeligvis, da. Der. Det er den stedet på kartet, så er det blinket. Ja, vi går riktig vei. Focus on track. Ok. Det er tre og en stein og... Nå driver vi bevegelse mot disse dyra, da. Går det inn, da, gummer? Ok, ja. Ta med veien her, ja. Men det kunne vi ha sett, da, Mr. Arthur Morgan. Trengte ikke ha på Eagle Eye for... Der er det. L1 to equip the bow, det er den. Men faen, jeg skal ikke seriøst forvente det. Nei.
så jævlig vanskelig om, da. Å fy faen. Vent da. Å fy faen. Nei, ikke beveg deg da, din sopp. Hallo? Men hvordan faen skal jeg gjøre det, da? Hvor må jeg gjøre dette her? Ja, nå forsvant Eagle-Line, da. Så jævlig sopp. Bullshit. Det er ikke noen greier der oppe, nei. Da går vi gjennom trærne, som er så veldig koselig. Jeg bruker veldig mye tid, fordi jeg ikke kan skyte med pil og bue. Å ja, skyte med pil og bue. Pil og bue er noe dritt. Jeg vil bli ferdig med dette oppdraget, å ja. Eagle-Eye funker ikke. Nei, hvor faen gikk det der reinsdyr, eller hva faen det var for noe? Reinsdyr var det ikke. Deer, hva er deer? Nei, men for faen da. Var det så langt unna? I can't see it. Å nei, der. Nei! Faen i helvete da! Det er jo satans vanskelig! Denne episoden her blir jævlig kjedelig. Hvor faen løp du med nå? Den må stå stille, og den dritten beveger seg hele tiden. Jebba. Å fy faen. Hva faen gikk det med dem? De løper jo rett over her da. Ja, der. Hvordan faen skal jeg skjøte med dem? Han er ikke seriøst på skyten. Men for faen da, din sopp, jeg kan jo ikke gjøre det. Men du for faen, hold kjeft, din inkompetente bæsj. Nå prøver jeg å ta de greiene, og du bare driver si. Dette er bullshit. Hvorfor kan ikke jeg bare skyte dem? For må jeg skyte med pil og bue? Dommeste jeg har gjort. Hvor er det løkene gikk nå? Where the locs at? Where are the onions? Can you tell me where you took the onions? Where the fuck are the onions? Så er det så ser jeg ikke. Og der er den.
bra. Det er en til den. Han... Nei! Ikke gå, ikke gå, please, ah. Stå stille, stå helt stille. Hvorfor går du ned? Hette satan. Der, ja. I'm very sorry, Mr. Randy. Dear. Hvilke tracks er det du snakker om? Der, ja. Hvor faen, hvor gikk han da? Helt oppi... Åh... Jeg fucker launcher her, jeg løper. Vi bruker alt for lang tid. Hvor gikk han, Dingsen? Over dit, ja. Ok, nå skal vi over elven. Går veldig sakte her, ja. Å fy faen, så kaldt. Hvor faen er det nå? Ok, så den er rundt her, dette venstre. Det er det jeg har fått med meg. Der, ja. Å nei. Faen. Hva faen skjer med synet mitt da? Jeg blir faen meg helt blått. Ok. Fy faen. Ok, så nå er jeg snart holdt på is. Jeg husker ikke, i hvert fall 10 minutter med noen lup. Hvor er den? Hvor faen er den? Der er den. Så ser du. Nei! Nei! Faen, min helvete, det er ikke noe gøy. Det er seriøst ikke noe gøy. Hvorfor må dette være en del av spillet? Så langt er det her den verste delen av spillet. Jeg fikk stamina i stedet. Jeg skal bare ta en til opp, ass. Jeg orker ikke å ta flere. Der har vi en. Men, slutt opp. Åh, oi, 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 oi. Hva? You ran out of... Hvorfor? Hvis jeg må skyte to til nå, da klikker du til meg. Jeg har skyte en nå, spiller. Jeg har skyte en nå. Ok, seriøst tvinger meg til å skyte to til nå. Det orker jeg ikke. Ah, nå ligger den plutselig der, da. Ok. Hvor skal vi?
Ok, greit. Er han dev? Han er faen ikke dev. Hallo? Jeg kan jo ikke det da, din inkompetent. Sorry, Mr. Deer, det der var ikke meningen å få deg til å devve. Men fucking spillet ville jeg at jeg skulle gjøre det så gjerne. Er ikke det litt tungt? Mr. Hest? Hvor er Mr. Hest? Vel, hesten ser jo ikke ut til å komme da. Dette var passetungt. Approach the back of your horse. Men faen, hvor er hesten min da? Å, dette kommer til å ta flere timer da. Å, der er den. Hei, soppen! Jeg har en litt payload her. Du fryser, ja. Å, der ja. Very nice. Charles! Å fy faen, hvis jeg deva der nå, så hadde jeg klikket i alle mulige vinkler. Soppen, hvorfor fikk du også dette nå? Vet du hva, det er ikke så kult, soppen. Det er ikke så kult av dette, vet du. Gjerne. Jeg vil gjerne tilbake. Bli ferdig med dette oppdraget. Som nesten... Da må man hoppe i sånn 30 minutter snart med det oppdraget. Nei, hvorfor? Ok. Very nice, ja. Men det er for... Nei. Det var ikke så lettere enn å skytte tilbake, for jeg kan bruke en pistol. Jeg trenger ikke bruke en fucking pil og bue, din sopp. Ja, gjerne. Janta. Funker GTA, funker her. Wow, han hadde en flaske i hånda. Fy faen. Nei, vi må ikke gjøre det, vet du. Jeg trenger ikke å mate han. The girl, she has a wild look in her eye. Of course. Ja da, brorsan. Everything she had. So what do we do with her? Well, once we get out of here and we're back on our feet, we'll see. She might have family somewhere. Who knows? Maybe she'll deal with you. Det er mest sannsynlig. Mest sannsynlig har du en familie. Hvis ikke alle i familien var i det som de bare... Da, jeg kan ikke snakke... Prøvde å si... Alle familien hennes var i det huset som vi brant... Eller hun brant det selv, da. Ja, jeg vet da faen. Hvorfor står det tre midt i veien? Ah, don't understand that.
Jeg vil ha sommer på ekte, og dette spillet her, og ja da. Nei, stopper vi. Hvorfor faen stopper vi? Er det en bjørn der? Åja. Ja. Skal jeg skyte en bjørn, ja? Hvor er den? Der. Å, fy faen. Hallo, det var du som sa jeg skulle ta et våpen, da. Hva er det jeg skal nå? Jeg håper ikke vi dør nå. The bear has spooked your house when a predator is nearby your house. Gets hold... Ja, ok. House horse, stod det, venn. I'm a such a sop. And that's why the horse is called soppen. Ja. Sooner or later a job's gonna go wrong. Nature of life. I just thought you might have moved on. I want to go home. Hvor faen er huset vårt da? No. No, not at all. Jeg lurer på hvor huset vårt er det. No problem. I did that for a long time. I'm done with it. I was wondering if someone's gonna kill you in sleep. I still wonder that most nights. I reckon you're okay. This suits me. Sure, I could fall in with another gang, but Dutch. You know, Dutch is different. Dutch. Oh, yes. Dutch is certainly different. Dutch. He treats me fair. Most of you do. For a fellow with a black father and an Indian mother, that ain't normally the case. Well, we need you now. More okay. Good. Okay, dog. Det var du som gikk inn i meg, da! Åh, det blåser. Hvorfor har vi ikke lagd bruer her? Det hadde vært bedre. Dutch. Jebba. Det er sånn jævlig mange sirkler med greier som snur rundt og ting. Og for sånn tallparten da, men hva faen. Ok. Nei, hesten min heter Soppen. Du kan ikke bare skifte navn på den. Den heter Soppen. I ristes opp. Der står den fyr. We are back home. In Poopville. Jeg må ta, ja. Hold to remove the deer, ja. Nå skal vi inn hit, da. Til Pearson. Vi har litt mat. Vi har litt mat. Her, ja. Han måtte slenge ned også, da. Ja, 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 ja. Now shoot, get lost. Now, see you gents later.
See, you got on just fine. Charles is a wonder. Have a drink, boys. You earned it. Jesus, what is that? Maybe alcohol. Rum, sir. It's the only thing. The only thing. Keeps you sane, it does. Yeah. Det tror jeg faktisk ikke den gjør, men ok. Jeg skal ikke si det. Hør det, en boks i bakgrunnen der. Hvorfor har den? Det murstein, ja, det var det. Var det et oppdrag? Nei, det var ikke. Approach the deer car. Nei, hva skal jeg gjøre nå? Åja, skin the deer. Vel... Nei, nei. Jeg holder den her. Åhåhåhåhå. Nei, men hva faen? Nei. Nei, nei, nei. Nei. You know, you could trade these, sell these, pretty much any town, if you're looking to make a legitimate bit of money, of course. Right now, I'm just looking for... Det var passe ekkelt, da. Well, if you catch anything else, you bring it to me. Sure. Heck, Arthur Morgan's first decent bit of hunting after all these years. We're on the run now. Everyone's got to do their bit to survive. Just make a good stew if we need it. It's been a tough few days. Ja, det har det. Det har vært veldig stressende disse dagene her, ja. Very stressful days. A few days later, you have unlocked the Master Hunter Challenge. Det skal vi ikke gjøre. En ting jeg ikke kommer til å gjøre, ass. Master Hunter Challenge. Yes! Sommeren! Dutch. Who the hell is Levictus Cornwell? I'll mind you to show me some respect, Mr. Morgan. Mind away, Reb. You still here then? Oh yeah. Then you'll pay me. For the moment, just rest. Arthur! Ah, I think it's time to train. You know, of course I do, but... Look at you. It's always ugly. It's just a scratch. I still... Slow with a young seven. Lul. The boy wanted to see you, John. You see me now. What's left of me? What about you? How about you? Yeah. Men nei, fuck av utrykkende fyr. He is an idiot, Abigail. We all know it. Now, railway man. Ja. Now, you ride ahead and set the charge at the water tower. Oh, ja da. Ain't a problem. Åh, skal du gjøre noe greier nå? Åh, fy faen. Ho-ho-ho! I just don't want any more folks to die, Dutch. We're living, Jose. Now, suddenly we're about to rob a train. What choice have we got? Leviticus Cornwall's no joke. Endelig litt mer farger, ass. He's a big nice. Railway magnate, sugar dealer, oil man. Well, how good for him. Sounds like he has more than enough to share. Dutch! Gentlemen, it is time to make something of ourselves. Get your horses ready. We have a train to rob. Ja, men for å være litt irriterende mot alle som ser på denne serien her nå. Dette her blir en cliffhanger, som det kalles. Så jeg og Soppen fortsetter ut i solnedgangen til toget. Og så i neste episode så skal vi robbe toget. Men for nå, thanks for watching and see you later. Trashheads, goodbye.